Endelig er årets Farmen kjendiskast klare, og det er en interessant gjeng som har stikket til Farmengården for å lage et rent helvete. Neida. Jo da, for casten den er en merkelig gjeng som alltid den. La oss dele litt opp her. For vi har jo noen sportstryner, som blant annet den herlige fotballlegenden Mini Jakobsen, tidligere håndballspiller Kjersti Elisabeth Grini, og en kar jeg har stor tro på, my man, nemlig årets vinner av Norges tøffeste, Isak Dreyer. Jeg blir skuffet om han ikke vinner. Ja, og jeg er ikke overrasket over den, fordi han ble jo en stor TV-favoritt tidligere i år, som fortjener mer TV-tid. Og vi har jo også et par artister her. Yngste mann i casten, Adam Asari, som i tillegg til å lage deilig musikk, ble kjent for sin rolle i NRK-suksessen Skam. Og om man er glad i en musikal eller to, så har man jo mest sannsynligvis sett denne karen her før, Heine Totland. Jeg er glad i den, Heine. Herlig. God kveld, Norge. Overrasker med å sende vekk to av sine profiler i år, nemlig både dronninga selv, Dorte Skappel, og nykommeren Niklas Baarli. Og så er det jo alltid noen influensere med, og denne gangen finner vi TikTok-snuppa Øyen Krog, som man også kjenner som vinneren av Sommerhytta i fjor. Veldig artig dame. Sofie Lise har takket ja til å bli med i år, og jeg kan jo spekulere at hun kanskje har fått spørsmål et par tre ganger tidligere også. Slett ikke usannsynlig det. Og så har vi jo et par underdogs her. Det er jo alltid det. Radioprofil i P3, Ingrid Simensen. Søt jente, litt mindre kjent, men stor tro på henne. Og så har vi Vebjørn Selbekk, den relativt kontroversielle sjefsredaktøren for den kristne avisa Dagen, som har laget mye leven i media opp igjennom. Han har tidligere uttalt at han liker å provosere, så skulle ikke se bort fra at han kan stå for litt intriger her, eller? Ja. Og sist, men absolutt ikke minst, da har vi stand-up-komiker og født frileder Shabana Rehman, som også er kjent for å lage litt rabalder. Ja, nydelig! Det her er en gjeng, altså! Ja, det er det.